Hvilken modus er jeg på? Jeg er på auto. Hei sammen folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag kjører vi på med Q&A. Den eneste regelen jeg hadde, det var at alle spørsmål måtte starte med hvorfor? Og hvorfor det? Hvorfor ikke? Så vi bare peiser på. Første spørsmål er fra en høyrøsta nordlending. Hvis du ikke har sjekket ut kanalen hans ennå, så anbefaler jeg å gjøre det. Voldelig Ole, han spør, hvorfor er Bon Jovi sexy? Etter alle disse årene. Svaret på det, det er ganske enkelt. Har du sett håret hans? Du har det. Der har du svaret. Seriously, han spør, hvorfor kan vi kun bruke hvorfor? Det er jo et fantastisk kreativt spørsmål du har der. Men som jeg sa i introen, hvorfor ikke? Neste spørsmål er fra Narwhal, eller Narwhal, I have no idea. Hvorfor liker du Yoshi så godt? Altså, hallo? Se på han her da. Han er ganske søt, ikke sant? Mario utnytter Yoshi på det groveste. Bruker han for det hele vært, og så bare dumper han, så... Team Yoshi for the win. Neste spørsmål! Dynoman spør, hvorfor bruker du alltid lue? Og da kan jeg bare si det at Dynoman er ikke den eneste som har spurt om det her. Altså, jeg skjønner godt hvorfor dere spør, folkens. Jeg kan dessverre ikke svare på det. Fordi... Jukke, han spør, hvorfor lager du ikke en sangvideo til hver søndag? Jukke. Du tror kanskje det er veldig enkelt å bare skrive en låt. Men da kan jeg fortelle deg at det er faktisk ikke det, altså. Så jeg må bare spørre deg. Jukke, har du drukket? Eller har vi ærhøne din å drukke? Jukke. Jeg tror faktisk at du har drukket. Jukke, drukke, slukke. Plukke. Neste spørsmål er fra Elias Place YT. Hvorfor valgte du navnet The Pexian? Det er en film som heter K-Pex. Den filmen, den handler om en mann som tror han er et romvesen fra planeten K-Pex. Og innbyggerne på planeten K-Pex, de heter K-Pexians. Så den filmen her, det var favorittfilmen min på mange, mange år siden. Så min første hotmailadresse, det var kpexian@hotmail.com. William, eller W1LL7AM, han spør, hvorfor driver du med YouTube? Alle som driver med YouTube har vel et ønske om å dele ting med andre. På en måte så kan vi kanskje si at vi alle er litt sånn narsisistiske. Det som gir meg mest glede med YouTube, det er faktisk å se at andre folk får glede av mine videoer. Jeg elsker å lage videoer, jeg elsker å være kreativ, jeg elsker å dele ting, og jeg elsker å få tilbakemeldinger fra dere som ser på. Så derfor så driver jeg med YouTube. VN Gaming TV, hvorfor har vi ikke laget en cringy video sammen? Det er, altså Dan, det er rett og slett fordi at hvis jeg skulle vært med i din video, så hadde den blitt så cringy at ordet cringy er ikke nok for å beskrive det engang. Dine videoer er cringy nok fra før. Retrospill! Ok, her er et litt mer seriøst spørsmål. Hvorfor blir du inspirert? Og så er det parentes. Dette burde vel heller være et spørsmål som startet med Eva, men ja, ja. Mine inspirasjonskilder, det er rett og slett andre YouTuberer. Men for eksempel, selv om jeg driver en gaming-kanal, så er jeg veldig fascinert av Casey Neistat. Han er en filmskaper og vlogger, så han legger ut en ny vlogg hver eneste dag. Men det er måten han gjør det på, måten han forteller sine historier på, måten han klipper det på, er bare helt fantastisk og sinnssykt smakfullt i mine øyne. Så jeg ser på han som en av de absolutt største her på YouTube. Matboksen! Hvorfor er du ikke sammen med Ari Behn? Fordi jeg har ikke så lange ben. Å...
Oh god, that was so bad. Spillpappa spør, hvorfor bor du i Molde og ikke i Oslo? Nei, så det er jo rett og slett fordi at det var her jeg ble født da. Jeg har bodd i Oslo et år da. En av ti. Han spør, hvorfor skal du starte med hvorfor? Det er fordi at, hvorfor ikke? Elias Oliver spør nummer 1, hvorfor er du kulere enn meg? Nummer 2, hvorfor vant Høyre stortingsvalget? Dude, politics, not doing that. Men altså, Oliver, jeg er ikke kulere enn det. Vi er alle kul. Vi er alle cool. Like, school. Kasp, norsk underholdning, han spør, hvorfor er det så vanskelig å finne på et spørsmål? Og det er antageligvis fordi at det er akkurat like vanskelig å finne et svar til det spørsmålet. Så derfor er det vanskelig å finne på et spørsmål. Mr. Robin HX, han spør, hvorfor er du så snill? Der må jeg sikkert sende en takk til mine kjære foreldre som har oppdratt meg skikkelig. Kan ikke si så mye annet om det, altså. Tox spør, hvorfor er det så kul? Og så har han skrevet litt hjerte. Veldig koselig at du syns det da, Tox. Og hjerte tilbake til det. Next question. Retrospill spør, hvorfor har du ikke bart? Devil McQueen, han spør, hvorfor har det seg at vi ikke er mer sammen i sofaen? Og så står det, haha, sorry for spørsmålet. I den sofaen her, mener du? Altså, mener du at du skulle ha vært her? Eller mener du at du skulle lage flere videoer herfra, eller? Next question. Pinejoiker, han spør, hvorfor er du så innmari hyggelig i videoene dine? Vi stiller så sinnssykt vanskelige spørsmål, folkens. Jeg vet da, så hørne. Det er bare sånn det er. Ok? Egentlig så er det bare et skuespill. Det er egentlig ikke så hyggelig i virkeligheten. Det er kun når jeg skrur på det kameraet her. Da skrur jeg på en sånn knapp. Gjør sånn, og så blir det hyggelig. Magnus Gyra, han spør, hvorfor er Yoshi så heidundrende heit? Jeg tenker ikke på Yoshi på den måten. Yoshi er et uskyldig lite vesen, som vi er nødt til å ta vare på. Han er ikke heit. Ok? Heisan! Han spør, hvorfor er du best på å lage video? Det som er at alle har sin unike måte å lage videoer på. Jeg har min måte. Jeg prøver å gjøre det personlig. Jeg prøver å gjøre det på min måte, og ikke kopiere noen andre. Som forresten er ganske vanskelig, fordi at det finnes så utallige mange YouTuberer der ute. Så jeg kan ikke si at jeg er best på å lage video, men jeg gjør det på min måte, og det er veldig hyggelig at dere liker den måten jeg gjør det på. Chaos Espen, han spør, hvorfor forteller du oss ikke om hva som er din beste gaming? Hvorfor? Hvis du tenker langt tilbake i tid, for 50 år siden, når jeg var 10-11 år, da hadde jeg en Nintendo 64. Og for dere unge som ser på her, så ser den sånn ut. Og da spilte jeg Banjo Kazooie, som er et fantastisk 3D-plattformspill, som jeg har utrolig mange gode barndomsminner til. Så må jeg trekke fram The Last of Us, som er et av de sterkeste spillene jeg har vært borte noensinne. Så hvis du ikke har spilt The Last of Us, så har du virkelig gått ut på noe. Det anbefales. Emil LOL! Hvorfor driver du med YouTube? Det har jeg svart på. Hvorfor spiller du ikke så mye The Sims 4 på kanalen din? Og peeps, I'm trying! Det har blitt en utrolig populær serie på kanalen min. Noe som selvfølgelig er veldig kult og veldig motiverende for meg. Og jeg setter veldig pris på dere som følger med og støtter opp den serien. Og ja, så jeg gjør faktisk det jeg kan altså for å få ut mest mulig Sims-videoer. Og jeg tror dere kommer til å merke det at det kommer litt mer nå fremover. Så hang in there og takk for støtten. Kommer selvfølgelig en del spørsmål som har allerede blitt besvart, men jeg skal nevne navnet ditt likevel. Tiny Pie, tusen takk for spørsmålene dine, allerede svart på det. Flitsi, han spør, hvorfor bor du i Molde og ikke i Finnmark? Der har du grunnen til det, Flitsi. Jeg kan dessverre ikke og ikke. Andreas Nygaard, han spør, hvorfor, hva er de beste kontrollinnstillingene på The Sims 4? Miss Betta, hun spør, hvorfor er jeg så glad i deg? Åh, det er vel fordi at det er litt søt, sikkert. Vlogmaster, han spør, hvorfor snakker du bare med folk? Jeg tror han mener, hvorfor snakker du kun med folk i kommentarfeltet på streams? For det første så svarer jeg på absolutt alle kommentarene som dere skriver, bortsett fra den Q&A-en her da. Jeg har faktisk ikke svart på noen av dem. Men jeg svarer på dem nå, live, on this video. Du tenker sikkert på Skype eller sånne ting. Og det har jeg rett og slett funnet ut at det kan jeg ikke gjøre. Jeg kan ikke ha
alle mine subscribers på Skype, fordi at det blir et vanvittig mas. Og det er selvfølgelig egentlig ganske koselig, men Skype det bruker jeg stort sett når jeg skal gjøre collabs eller game sammen med folk, og da kan det bli litt plagsomt hvis alle skal sende melding samtidig. Men du kan adde meg på Snapchat. Jeg er ikke sånn kjempeflink til å svare der heller, men av og til så klarer jeg faktisk å gjøre det også, så adde meg på Snap. Står her. Godzilla spør, hvorfor har ikke vi tatt en øl? Det er antageligvis fordi det er litt vanskelig å ta en øl sammen gjennom en skjerm. Men det kunne ha gjort han. Det kunne ha gjort han. Karkir, Kol og Pandan Pande spør, hvorfor banker det? Det lurte jeg også veldig på i den forrige videoen. Den Q&A-videoen, den som er bak der. Bak oss. Gaming Bolt, han spør, hvorfor? Mike Plays Norsk Gaming, han spør, hvorfor heter du The Pexian, og ikke bare Pexian? Og det er rett og slett fordi at det er dessverre noen som heter Pexian på YouTube allerede. Det er en fransk kanal som la ut sin siste video for 2 år siden. Så dere som ser på, kan ikke dere bare stikke bort på den kanalen, så kan du si at, kan ikke du bare slette kanalen din, sånn at The Pexian kan hete Pexian? Soho Norsk Underholdning spør, hvorfor har du tatuering? Det er vel bare en del av den personen jeg er. Jeg liker tatueringa, jeg synes det er kult. Og så liker jeg å uttrykke min personlighet gjennom tatueringene. Ella Neal, hun spør, hvorfor kommer det ikke en ny Sims 4-video? Oh my god, det kommer, det kommer, det kommer, jeg lover, det kommer masse. Magne Place, han spør, hvorfor er jeg kul? Og det er jo selvfølgelig fordi at du følger med på min kanal, Magne. Og da er du automatisk kul. Xnice HD spør, hvorfor er du ikke østlending? Jeg er egentlig østlending, men jeg synes at det er så sinnssykt mainstream å være østlending, så derfor har jeg bare lagt meg til en sånn moldenser-dialekt. Så jeg er egentlig fra Oslo, men jeg bare later som at jeg er fra Molde. Ok? Pai og Ara spør, hvorfor er du kul? Og det har jeg egentlig svart på allerede, men tusen takk for spørsmålet ditt. Gamecam spør, hvorfor flyttet du? Og det er rett og slett fordi at jeg hadde lyst til å bo i byen, jeg hadde lyst til å bo for meg selv, jeg bodde i en sokkeleilighet i huset til foreldrene mine et år, og det var på tide å komme seg ut og bo alene. Så derfor så flyttet jeg til byen, til den leiligheten som jeg er i nå. Komo spør, hvorfor ikke kvifor? Kvifor skal jeg snakke nynorsk når jeg ikke kan det? Ikke få panikk! Ikke få panikk! Ikke få panikk! The Boogie Boy, han spør, hvorfor streamer du ikke Minecraft? Har faktisk streamet Minecraft litt, men jeg har planer om å gjøre det enda mer etterhvert. Skal bare bli litt mer trygg på Bedwars og Skygiants, så blir det mer streaming av Minecraft. Gamecam, han spør også, hvorfor spilte du ikke Minecraft før? Og det gjorde jeg faktisk. Jeg spilte Minecraft når spillet var i alfa. Så jeg spilte faktisk Minecraft for sånn typ 5 år siden. Ella Neal spør, hvorfor er du awesome? Det er fordi at jeg har dere som er enda mer awesome. Yeah! Marveida spør, hvorfor er du så flink i Minecraft? Det er jeg egentlig ikke, jeg er ikke noen spesielt flink. Jeg har bare spilt det, sånn bortsett fra når jeg spilte det for 5 år siden, så har jeg bare spilt det noen uker. Så jeg er ikke noe flink i Minecraft enda. Men, jeg spiller nesten hver dag, trener, spiller veldig mye sammen med Jukke. Han er jo ganske god, så jeg lærer mye fra han. Så satser på at du blir god etter hvert. Ok, folkens, siste spørsmål! Jeg har suttet og spilt inn her noe sinnssykt lenge, så dette er litt exciting. Heisan Heisan, han spør, hvorfor har du en hund? Men ikke katt, det er enkelt å passe en katt. Her jeg bor nå, så har jeg dessverre ingen dyr. Pax, altså hunden min, han bor hjemme hos foreldrene mine. Fordi den leiligheten her, den er såpass liten og trang, så, og i tillegg så er den midt i byen. Så det er mye bedre for han å bo i et hus, litt mer sånn borte fra den verste trafikken i hvert fall. Så, men katter er herlige dyr, jeg har vokst opp med masse katter. Jeg har liksom alltid hatt katter egentlig, gjennom oppveksten. Så jeg er veldig glad i dyr, både hunder og katter, men akkurat nå så bor jeg alene i den leiligheten her. Ok, folkens. Det var forhåpentligvis alle spørsmålene. Hvis jeg ikke fikk svart på de spørsmålene, så må jeg bare beklage det. Så da gjenstår det bare for meg å si tusen hjertelig takk til du som har sett på denne videoen her. Hvis du har klart å se hele videoen og har orket det, så hvis du ser på det her nå. Ok, nå skal vi gjøre en greie her. Hvis du ser på det her nå, så skriv du i kommentarfeltet. Lue er bedre enn pil og bue. Ok? Så da kan jeg se hvor mange av dere som faktisk har orket å sette hele videoen. Jeg vet ikke om jeg har orket det selv en gang, jeg får være helt ærlig. Men yes, folkens, det var det! Tusen hjertelig takk for at du har sett denne videoen her. Legg inn en tommel opp hvis du likte den, og så ses vi i YouTube i neste video. Snakkes!